sammen, og velkommen så mye tilbake til en ny video. Jeg har akkurat kommet ut av dusjen, og jeg har tatt en veldig, veldig lang dusj. Sånn lang dusj at jeg ikke har mer varmt vann igjen. Jeg har farget bryna, det er derfor de ser litt sånn mørke ut. Men jeg tenkte at jeg skulle fortsette den litt sånn spa-dagen her med å teste ut et veldig merkelig produkt. Jeg kjøpte det produktet her i London, jeg kjøpte det på Selfridges. Når jeg så det, så tenkte jeg bare... First impression, oh yes, det her må jeg prøve ut. Så det her er en lace sheet mask som ser ut som en sånn superhelt maske. Veldig spennende at hun har på seg sminke. Jeg vet at hvis jeg hadde lagt en smoke, fiksa bryn, gjort alt det jeg baka, så hadde jeg nok ikke tatt på meg en lace smoke. Hun har til og med glitter i innekroken på øyet. Ok, så hele greia her gir meg litt sånn Black Swan-vibber. Kjenner at jeg er veldig spent på å se om det her funker. Det står sykt mye informasjon på utsida. Lifting Lace Melting Serum. Melting Serum. Og bak her så står det hvordan jeg skal bruke den, og det står at jeg først skal rense fjeset, og så ha et relativt tørt fjes. Steg 2 er at jeg skal ta maska på, ta bort den plastdelen som ligger over. Og så står det at jeg skal ha på maska i 20-40 minutter, og det var lenge. Ja, ja, ok. 20-40 minutter. 20-40. Gir det noe mening å ha den da på i 40, hvis du kan ta den etter 20? Det er 20 minutter mellom de to også. Ok, men da tar jeg den på i 30 da. Så skal alt serumet smelte inn i huden, og så skal jeg ta den av, og så skal jeg kaste den. Det ser ut som det er ganske mange gode ingredienser her. Det er masse... Hyaluronic acid, altså hyaluronsyre, det er kollagen, det er Korean mugwort. Det står at man skal bruke den her 1-2 ganger i uka, så da er jeg veldig spent. Er det flere oppi her enn en? Ja! Det er to! Ok, da tar vi en lace mask og prøver vårt fram. Det ser ut som undertøy. Å, herregud! Oi! Nei, så grusomt. Så grusomt? Dette var grusomt. Morsomt, men ikke greit. Da har jeg startet stoppeklokka, og jeg skal sitte sånn her i en halvtime. Jeg er veldig spent på hva denne skal gjøre for mitt fjes. Lifting Lace Revamping Meltaway Gel Eye Mask. Det står at den skal plumpe, gi ekstremt mye fuktighet til øyeområdet. Grunnen til at lacen er i den maska her, er fordi at den skal på en måte gi en slow release av produktet. Og det skal virkelig smelte inn i huden. Den skal lysne øyepartiet, den skal drenere poser og mørke ringer, den skal gi masse kollagen, og ja, den skal få bort tørrhetslinjer rundt øyet. Det blir veldig spennende å se, for det har jeg. Tørrhetslinjer og generelt bare linjer rundt øyet. Den skal gi deg det mest sexye blikket. Feeling sexy. Men jeg synes jo det er kult å prøve, og jeg kjenner at det er ganske varmt innunder her nå. Veldig spennende. Jeg kunne ønske kanskje at den var sort, ja. Da blir det i hvert fall en sånn der Batman-maske. Nå er det sånn hvit lace. Det ser nesten litt sånn tacky, harry ut. Jeg kjøpte også den pakka her for 9 pund. Så hvis vi sier at den koster rundt 100 kroner, da er det 50 kroner per maske. Ganske mye. Men jeg skal sitte en halvtime nå, se om den kommer til å gjøre noe med mitt ansikt. Det håper jeg virkelig. Den sitter greit, den stikker noe sykt rundt nesa, for den der lacen driver å stikke meg. Ok, da skal jeg sitte litt, og når tiden nesten er ute, så kommer jeg tilbake igjen. Ok, jeg gikk akkurat inn på Starskin Beauty sin Instagram. Hvorfor har folk fullt fjes med make-up på når de tar på den her? Revitalize the delicate eye area with this super sexy lift lace. Meltaway lace eye mask. Du kan ikke legge den her opp på bryn. Eller øyesminke, eller baking. Slutt med det. Okay.
Ok, det har gått 26, nesten 27 minutter, så vi er snart på en halvtime. Jeg skal ta av meg denne lace-masken som klør. Og nå håper jeg på underverker. Altså, jeg føler som at den kan brukes mer. Ja, men det skal jeg ikke gjøre. Jeg skal bare klappe inn produktet, fordi det var veldig mye produkt ekstra. Ok, så first impression-messig så føler jeg at jeg er veldig kald, men det føler jeg med alle sånne sheetmask som er i en sånn gel. Jeg føler også det er ganske stram. Men jeg setter jo ikke pris på alt produktet jeg har i bryna. Jeg tenker hvis jeg skal bruke det her før jeg skal et eller annet da. Si jeg skal på fest, eller si jeg skal i bursdag, eller jeg skal et eller annet som gjør at jeg har lyst til å ha en litt sånn ekstra rundt øyepartiet, så har jeg ikke lyst til at bryna mine skal bli full av produkter så ikke jeg kan sminke det etterpå. Men jeg føler en avkjølende følelse. Jeg føler kanskje at de tørrhetslinjene her ute er litt plømpa, kanskje. Det er veldig behagelig da. Jeg synes det er veldig deilig i huden min nå. Det kjennes veldig sånn, men det kjennes som jeg har på meg maska fortsatt. Jeg kjenner liksom hvor den har vært. Men det kan jo være et godt tegn, for da vet man jo hvor den har vært, og kanskje den har gjort en forskjell. Så jeg tenkte nå at jeg skal sminke meg, og så skal jeg komme tilbake igjen og se om sminka min ble noe finere, ble det noe bedre effekt, er sminka enklere å legge, eller ja, vi kan se. Jeg kommer tilbake veldig snart. Nå har jeg fått all sminka min på for dagen, og skal jeg være helt ærlig, så merker jeg ganske stor forskjell. Er ikke det rart? Altså, jeg kjenner liksom at partiet rundt øynene faktisk er strammere. Det er mer fukta. Concealeren bare sklei på. Pudret ser ikke så kaket og tørt ut. Og jeg bare... ok! Nå er det nesten så jeg angrer på at jeg ikke kjøpte fler. Når jeg var der nede. Herregud! Jeg hadde faktisk aldri trodd at jeg skulle få noe som helst effekt annet enn kanskje litt fuktighet rundt øynene. Egentlig så kjøpte jeg den jo bare fordi den så... så festlig ut. Tenk om jeg nå skulle gjort sånn som de på bildet. Akkurat sminka seg fresh og fin. Og så slengte den her på. Nei, det gjør jeg ikke. Det gjør jeg faktisk ikke. Den er fortsatt veldig fuktig og fin, så jeg kunne nok hatt den på litt lenger. Men vet du hva? Det her var egentlig bare en litt sånn morsom first impression. Jeg synes den var kjempedeilig. Og jeg synes egentlig det var deilig at den gikk rundt hele øyet. At ikke det bare er under øyet her. Men det koster jo 50 kroner per stykk, og da burde det være litt bra. Det er greit med litt sånne morsomme first impressions av og til også. Det synes jeg. Og ja, jeg fikk sånn utslett her i sted. Nå er det så sykt mye pollen ute at jeg klør. Hvis du likte videoen, så vær så snill å gi den en tommel opp, eller legge igjen en kommentar. Det blir jeg alltid glad for. Vi snakkes veldig snart igjen, dere. Ha det!